Når du er turist, folk begynte å synge med Simon. Det er å synge, du hører hva han synger. Kom igjen da, har du ikke lukket nå? Dere må begynne å drikke mer. Thank you.
en banda de Norge, og så tar vi mot en banda.
Thank you.
første gang vi har programmet.